Ja, hjertelig velkommen til premieren på Latter podcast, den aller første av sitt slag. Og det veldig premierestemning her på Latter I dag. Ikke bare på grunn av Latter podcast, men fordi begge gjestene I premierestemning om dagen. Trine Lise Olsen, ja. Velkommen. Tusen takk. Du hadde premiere her på Latter I går. Ja. Hvordan gikk det? Du, det ser du vel på meg. Det gikk veldig bra. Jeg tenkte jeg ikke skulle kommentere det, men siden du gjør det selv. Det ble sent da, eller? Ja, det ble så sent som det kan være etter norske lover. Ok. Ja, skjenkeloven. Ja. Snakker vi med Finnmarksloven nå? Eller? Nei, den da hadde vært, for da er det pengeloven. Det hadde vært fortsatt, men det var, det, nei, norske lover I Oslo. Å oh, ja, okay. Ja. Ja, de må vi også forholde oss til. Ja, forferdelige greier, ja. Hans-Morten Hansen, ja. Oslo-premiere I kveld. I aften, yes. Ja. Ja. Har du premierenerver igjen da? Altså, selv om du har hatt premiere I Stavanger? Ja, bitte litt, føler jeg. Men ikke noe sånn, ikke noe spesielt. Men jeg skal prøve å forholde meg til norske lover I Oslo. Det sitter vi pris på. Ja. Det jo ikke alle som gjør det. Nei. Noen av de som har latt være forholdt seg til norske lover har det stått om I aviser og på nett de siste dagene. Jeg tror ikke vi har så veldig mange lovbrudd å forholde oss til på de tingene dere har vært mest opptatt av, Hans-Morten. Jo, for så vidt. Jo, men fra feil side på en måte. Vi jo vant til at det vi som forbrukere som gjør feil og bryter loven. Ja. At vi forbrukere som taper, men nå har det vist seg at vi forbrukere som vinner faktisk. Da, I og med at 60% av alle ølsorter som selges I norske butikker inneholder mer alkohol enn det står på etiketten. Noen faktisk opp til dobbelt så mye, og det jo vinn-vinn det. Var det butikker du drakk I går? Eller? Nei, bare øl. Ja. Hjemmelagt. Hjemmelagt. Ja, men dette jo hjemmelagt øl, ja. Primært for sånne mikrobryggerier og sånn. Dette jo ikke fagfolk. Så jeg mener, altså, om det står 4,7 og det 8%, så who's counting, liksom? Jeg synes det helt topp, jeg. Nå drikker jo ikke jeg øl, må jeg si, for jeg allergisk mot humle og veps. Og ikke spesielt glad I mygg heller. Hva? Men det tommel opp, altså. Ja, er du gal? For sterk øl, tommel opp. Ja, jeg kjøper den, altså. Ja. For, altså, de har jo vært redde for at folk kommer til å bli fullere enn de hadde planlagt, men altså, du planlegger jo, det kan sikkert du bekrefte. Jeg planlegger aldri hvor full jeg skal bli. Nei, ikke sant? Du bare blir det på en måte. Nei, men jeg lever I nuet. Ja, ikke sant? Ja, en dag om gangen. Ja. Men her, det jo en slags alkoholroulette da, hvis du kjøper norsk øl fra mikrobryggeri I butikken, og regner med, hvis jeg drikker 6 av de, så kommer jeg til å bli så full, for det har du gjort før, men så har du egentlig drukket 12. Men det her en greie? At det blitt en greie, ja. At det for sterkt øl I butikken? Ja. Når du sier en greie, da mener du en nyhet, rett og slett? Ja, er det noe som liksom blitt lagt merke? Men hvordan vet de ikke det før de har bestilt det inn? Ja, for nå har det er Bryggeriforeningen som bestilte en undersøkelse for oss å teste disse ølsortene. Da. Det viser seg at en god del av de inneholder faktisk nesten dobbelt så mye alkohol som det står på etiketten. Så bra. Ja, jeg synes det kjempe. Mer for pengene. Ja, ja, det jo akkurat det. Det jo vinn-vinn for alle. Hvis man ikke drikker for å bli full, hvorfor drikker man det? Du blir dobbelt så full. Ja. Ja, altså det å sitte, da kan du drikke vann. Ja, herregud. Som det dobbelt så mye H2O I som det står på etikett. Ikke ukas viktigste sak. Jo, for oss vil jeg presisere, så dette big deal. Trine Lise, hva har du hengt deg mest opp I uka som har gått? Du hengt meg opp I at det kommet en Barbie som har mensen. Det var det vi trengte. Ja, det var liksom bare... Men jeg synes hele Barbie-greia har vært interessant fra starten av... Jeg jo feminist, men jeg synes jo at det har vært litt vel overdreven fokus på kroppen til Barbie I forhold til om vi skulle leke med den eller ikke. Jeg kan ikke huske når jeg var liten. Sorry. Ja. Ja, men det har vært sånn at jeg utøver meg, åh, jeg for perfekt, ingen som kan være sånn. Jeg tenkte aldri det når jeg lekte med Barbie, når jeg var liten. Åh, herregud, hun så perfekt, sånn kan jeg aldri bli. Jeg lekte med henne, liksom. Det var ikke noe sånn her, jeg så ikke noe gjenkjennelsesgreie med henne. Men nå har hun også fått mensen, da. Fordi at de synes at det en, ja, da har jeg lyst, da tenker jeg på det. Nei, men at de har liksom laget det for å lære jenter om mensen. Så tenkte jeg, hva skjedde med god gammel prating? Vi gutter har jo alltid lært at menstruerende kvinnfolk holder du deg vekk fra. Ja, men dere jo livredd mensen. Ja, er det rart da? Nei, jeg skjønner det. Noe som blør uten å slådde seg, det jo kjempevanskelig. Jeg stoler ikke på noe som kan blø I en uke og ikke dø av det. Ja, ikke sant? Du gift? Ja.
Er du? Nei, det en grunn til det. Det en kvar vi ikke kommer utenom denne uka. Jeg bare går videre som om ingenting har skjedd. Det altså tid å bare holde på med øl og menstruasjon. Vi kommer ikke utenom Lundestad. De to tingene Lundestad. Går hånd i hånd. Ja, det gjør hånd i hånd. Ja, fy flate. Er det lov å si det på... Fy flate er lov. Fy flate, ja. Han har blitt kastet ut fra kontoret sitt på Nobelinstituttet, rett og slett fordi han har kommet med en del uttalser i den boka si. I svært irriterende stemmeleie. I boka, da. Han skriver jo sånn oppover hele. Ja, men synes du det greit at han blir kastet ut? Altså, ja, det synes jeg er helt topp. Ja. Helt topp. Nei, du har gjort for lenge siden. Ja. Du er tankefull, Trine Lise? Ja, jeg vil bare vite liksom, hva er det han har gjort som er så ille at han blir kastet ut? De mener at han har brutt taushetsløftet. Ja. Okay, forteller om ting han ikke burde ha fortalt. Og kalt sin tidligere sjef for en tufs. Nei, da må du ut. Ja, da får du ikke ha noe kontor. Hvis det er en av mine ansatte, det er ikke så mange ansatte. Hvis jeg hadde kalt meg selv for en tufs, så hadde jeg jo tatt, da hadde jeg kalt meg inn på teppet og tatt et oppgjør med meg. Da hadde du sagt, nå må du ut. Nå må du ut, dessverre. Men han har vært veldig ufin, synes jeg da. Og, hvis han hadde delt ut hemmeligheter som er hemmelighetstempelet, så er det jo klart at han brutt noen lover. Det er jo noen tøsseutplikt der, er det ikke det? Jeg er veldig, veldig opptatt av lover i dag. Har du gjort noe gærent i natt? Nei, jeg forholder meg til de lovene. Jeg er veldig lovlydig. Ja, en av de tingene han har røpt for det norske folket, at Torbjørn Jagland muligens... Et dårlig engelsk. Han mangler en murstein på en hel palle, for å si det sånn. Åja, ja. Og det var jo ingen av oss som visste fra før her. At her er det litt snerk. Beklager, Natasja. Trodde du at vi skulle være alvorlig... Nei, da har vi nok kalt dette noe annet enn latterpodcast. Dette er jo en alvorlig sak, synes jeg. Men noe som er alvorlig da. Hvis du drar oss over i det litt alvorlige, var det du gjorde nå? Si nei. Ja. Ja. Fordi flyktningkrisen, det er jo også umulig å ta tak i ukesaktuelle saker uten å snakke om det. Ja, og dette synes jeg det er viktig at vi tar tak i, at det blir gjort noe gøy av det. For jeg synes hele den krisen har blitt fremstilt veldig negativt i media. Det er helt sant. Ja. Du blir jo bare lei deg og trist. Ja, nå skal vi gjøre noe gøy på det. Ja. Gjør noe gøy på det. Ellers kan vi gå videre til neste sak. Ja, men når du først begynner, er det greit? Kan man tøyse med alt? Kan alt tøyses og tulles nei. Med? Nei, det synes jeg faktisk ikke. Hvor går grensene? Grensen går på det som har med sunn fornuft å gjøre, synes jeg. Du kødde ikke med det. Og du kødde ikke med 22. juli, og du kødde ikke med... Jeg personlig synes det verste jeg hører er egentlig sånn vitser om konsentrasjonsleirer og sånn. Det synes jeg er for gale på. Min morfar døde i konsentrasjonsleirer under krigen. Han datt ned fra et vakthorn og klakk nakken. Så det synes jeg ikke er noe gøy å snakke om. Ja, nei, det er ikke noe gøy i det hele. Folkeskikk, altså. Yeah. Det er stikkordet. Jeg mener at man kan tulle med alt, men hvis man har en sånn vinkling som gjør at det er bra for den svake parten. Ja, men er det mulig på alle saker, synes du? Jeg tror at det er, hvis man er smart og flink nok. Dag Sørås har en kjempebra greie om 22. juli, for eksempel. Ja, men la oss si at... Som går på at lidelsen i forhold til sinnet til... han drapsmann, som er utrolig bra. Og da er det, men det gjør at man snakker om den saken, men samtidig på en, håper jeg si, jeg synes at man tar opp temaer da, som er bra å snakke om, på en litt annerledes måte. Ja. Nå har jeg en dyp respekt for Dag Sørås, han er en av de mest intelligente menneskene jeg vet om, og han er vel kanskje da, en av de absolutt få som ikke kan sant. Klare å gjøre det. Men det er sånt ja. som må gjøres. Meg og deg har ikke sjanse. Nei, og jeg går ikke inn på sånne ting. Men jeg mener at hvis man er ordentlig smart, så kan man bygge det opp på en sånn måte at den tar partiet til det svake. Ja, men det må du alltid gjøre. Ja, men da kan det gjøres humor og alt. Jeg har alltid vært på de svake sider. Alene mødre og... Ja, de er jo kjempesvake. De trenger en støtte opp gjennom livet de av og til. Kjempesynd i dem. Tenk å få ligge, liksom. Og gravid og greier. Du er ikke bitter, Trine. Nei, ikke det. Det er bra. Glem Watergate.
Ja, nå er hurra, det diesel. Vi har en ny gate, vi har dieselgate. Det er så bra, og, og utrolig overraskende at tyskere, som jo har veldig sansen for å ha alt på stell når det gjelder tall og sånn, at de bevisst har gått inn og juksa her. Kan ikke du dra saken kjapt på Trine Lise, som ser ut som et levende spørsmål? Det har jo da vist at Volkswagen sine dieselbiler slipper ut mye, mye mer CO2 enn de gjør. Det er litt sånn som en hjemmelagt norsk butikker, som er dobbelt så sterk. De slipper ut dobbelt så mye CO2, og ofte mer enn det. Men Volkswagen har da lagt inn en sånn juksegreie i dataene på bilene, som gjør at man måler mye mindre enn det han faktisk slipper ut. Men tyskerne har jo som, da, som sagt, fra krigens dager hatt voldsomt behov for å ha liksom alle tall og alt på stell, så dette er jo fryktelig overraskende. Og det var jo veldig overraskende for Volkswagen-sjefen også, sett Kirschebom, tror jeg. Nei, det var noe sånn. Winterkorn. Det er helt irrelevant hva han hette egentlig. Men han valgte jo å gå av på dagen da, for han syntes også at dette var veldig leit. Og det skjønner jeg, men det er jo leit også. Hvor mange biler har du snakket om? 11 millioner biler, det er jo ikke få heller. Det er helt vanvittig. Det er helt sykt det. Og jeg tar ikke tenke på hvor mye CO2 de har sluppet ut. For oss som er opptatt av miljø. Ja, nei, jeg er opptatt av... Er du opptatt av miljø? Ja, kjempefint. Du rister på hodet mens du sier ja. Jo, men, men jeg vet jo ingenting om saken. Men liksom bare, det er jo klart vi er nødt til å ta vare på å være miljøbevisst. Er det skog i Finnmark? Ja. Skog, masse skog i Finnmark. Og der kildesorterer vi også, ja, selv om det ikke er regnskog. Regnstyr der! Regnskog, sikkert. Av og til så skremmer jeg meg selv. Ja, jeg blir også skremt. Ja, er det sånn som ikke er gøy når han tøys med Finnmark? Er det ikke moro? Å, herregud, tøys så mye da vi vil med Finnmark. Ja. Nei, men det var jo ordspill. De har regnskog, men den er veldig lav. Lundestads bok har skapt trøbbel. Willoch er ute med bok. Ja, han er jo... Lever han enda? Ja, han var i beste velgående. Ja, det er så fint for han. Han er jo ikke mer enn 100 og noe. Ja, men han har liksom sett gammel ut siden han var liten. Det kommer av at han mistet håret fryktelig tidlig, og da ser du ofte mye eldre ut. Ja. Ja. Snakke litt av erfaring der. Hva var det med Willoch, sier du? Hva du ville med Willoch. Nei, han har gitt ut en bok, ja, hvor han jo hevder at Arbeiderpartiet er egentlig Høyre. Det kom jo også litt overraskende på en del folk. Nå, ja, det har han bare bestemt. Du har gjerne ikke lest den boken heller. Jeg har ikke lest den boken. Det er veldig lite bilder i, altså han har vel ingen interesse. Ja, nei, da leser jeg kun bøker med bilder i. Ja. Men Kåre Willoch, det er bare sånn at det er ikke noe du har lyst til å lese på senga. Det før du legger deg, skal du se siste du tenker på Kåre Willoch. Kommer litt an på hvem du er gift med. Ja, det er, ja. Men okay, det er klart, hvis du foretrekker å lese Kåre Willoch på senga. Men jeg er single, så jeg har ikke lyst til å lese Kåre Willoch før jeg legger meg. Hva leser du på senga? Du, jeg leser faktisk mest Coelho-bøker. Paolo Coelho? Paolo Coelho, ja. Det var han som skrev det. Jeg har ikke lyst til å lese om Høyre Arbeiderpartiet, liksom, når jeg skal inn i søvnen, stubde. Så vil jeg ha litt mer dybere i bøkene. Ja, men kanskje Willochs i boka hadde hjulpet deg raskere inn i søvnen, at det er så gudsjammelig kjedelig. Ja, det hadde sikkert hjulpet. Nei, men jeg vet ikke. Men hva han skal skrive, at Arbeiderpartiet er egentlig Høyre? Ja, men han mener at Arbeiderpartiet har blitt Høyre. Ja. Men er ikke det greit da? Jo da, men han brukte jo 642 sider for å si det. Han kunne jo skrevet det ganske kjapt i første, så hadde du på en måte fått en oppsummering. Bruk en hel bok på det, liksom. Ja, jeg skjønner. Ja. Hei, Arbeiderpartiet har nå blitt Høyre. Hilsen Kåre Willoch. Ferdig med den, det hadde vi klart. Men da hadde du jo hatt litt å si, altså, den hilsen Kåre Willoch, for da betyr det litt. Da betyr det litt. Hvis han sier det, så er det sånn. Da er det sånn. Ja. Jeg har veldig tillit til Kåre Willoch. Ja, enig. Altid vært en veldig... En fin mann. Og for oss som har levd en god stund, så husker vi jo legendariske duellene mellom han og Gro Harlem Brundtland, som alltid var veldig interessante. Og han er jo tørrvittig, kan du si. Veldig tørrvittig. Tror du boka hans er tørrvittig? Nei, jeg tror han er bare tørr. Egner seg best som brennstoff i jul på en kald vinterdag i regnskogen. Kommer du til å lese den? Ja, å ja, ja, ja. Ja, men jeg vil ha han signert med hilsen Kåre. Ja, Kåre. Da skal jeg ta det for god fisk. Ja. Men Lundestad sin bok, den kan du...
slippe å gi meg til jul. Ja, for du venter på lydboka. Og det er forfatteren selv som leser. Ja, det er fint. Da hadde jeg bomba meg selv. Det kan jeg love deg. Jeg... Men hvem skulle lese den for at du hadde hørt på den boka? Annekat Vestli. Annekat Vestli? Ja. Det hadde vært rart. Rart var ordet du fant. Jo, men det hadde vært rart. Det hadde vært litt rart. Nei, det hadde vært veldig rart. Ja, det var det ene. Eller kanskje Torbjørn Jagland hadde, skal lese den engelske versjonen. Da skal jeg ha den også. Da er det ikke umulig at vi må ha et litt utdrag av den i Latte-podcast. Det må vi. Og det som er, hvis han skal lese den på engelsk, så må du faktisk ha den skriftlig også. Ja, for du skjønner ikke. For du skjønner ikke hva han sier. Husker jo trynet på Obama når han hadde den. Det var sånn, what the fuck is he talking about? I believe in Europe, sa han når han ble sjef for det. Det var Europaparlamentet, eller hva han holder på med. Det er så trist å vite at vi har hatt engelsk siden første klasse. Ja. Men Europe høres jo som en landsby på Sjælland. Det er en liten bygd i Danmark. Det er faktisk noe med et kontinent å gjøre. Men jeg tror alle i Norge, da var vi litt flau. Litt? Alle vet at man har hatt engelsk i den første klasse. I am a girl. Ja, liksom. With the Manson. Yes, with the Manson, Barbie. Jeg var så flau at når jeg var i utlandet etterpå folk spurte hvor jeg var fra, så sa jeg var svensk. Da er du langt ned, altså. Da er du sånn, Jan Eggum deprimert. Nei, hvis du er finsk. Hvis du sier du er finsk utlandet, ja, da er du deprimert. Ja, da har du antageligvis bikket over. Ja. Sauna, vodka og selvmord i løpet av 20 minutter. Og apropos flyktninger, ingen er tillatt å komme inn. Ja, i Finland, nei. Nei. Det er det eneste vi vil ha sauna alene. Ja. Ja. Det er alene på finsk. Ja. Nei, jeg vet ikke. Yes. Det heter ikke vi vil heller på finsk. Vi vil ha sauna alene. Det betyr ikke det samme. Sitte med å slå seg selv, så bare nei. Eisepeite. Det er det eneste finske jeg kan. Må ikke tildekkes. Ja. Du kan ravistaka parta varato. Åh, hva betyr det? Rustes før bruk. Stå på barberskomboksene, blant annet. Det er ikke kønn engang. Jeg kan liksom bare bitte profens i jobb si en gyltingen farseinhaben. Det er ikke finsk, du vet, eller? Nei, det er tysk. Vennligvis at du var gyldig før, og kroppet gjør det på tysk. Ja, det kan jeg. Ok. Min familie har lange forbindelser med Tyskland. 3 år på videregående, og det er det jeg kan med tysk. Det er det du kan. Det jeg noterer er at... I klassen min, så etter 2 år med fransk, kunne jeg si «Je suis un cravate», som betyr «Jeg er et slips». Og det er en setning du skal ha absurd mye flaks for å få brukt. Så det satt han igjen med. Men den dagen si du får brukt det, så er du en einer, altså. Da... Apropos ubrukelige ting man kan på språk, jeg kan... Og nå gjør jeg et tegnspråk. Faen i helvete, jeg får ikke orgasme. Det kan du på tegnspråk. Det kan jeg på tegnspråk, men så oppdaget jeg, etter en forestilling med døvetolk, så var... I 3 år har jeg gjort det som partytekst, at det kan jeg. Og så er ikke det orgasme, det er orgasme. Jeg trodde det var nesespray. Ja, det var det. Det var sikkert det. Så det du egentlig sier er, jeg har ikke nesespray? Faen i helvete, jeg får ikke nesespray, har jeg sagt. Jeg kan, eller jeg vet ikke hva det er. Det kan jeg på det språket. Og for de som bare hører oss og ikke ser oss nå, så er det altså mye tegnspråk ute og går her nå. Det betyr papphøne. Det er ikke mye brukt. Nei, men det er samme som, jeg får ikke orgasme, du kan jo bare liksom, hei. Det er heller ikke som bruk, mener du? Det skjer ikke noe. Nei, når skal du si det? Det kan du si. Ja, men, altså, spør hans Morten, det er hyggelig å ha et eksempel til det. Kan jeg også... Mer tegnspråk, bare fordi... Ja, det er sånn som du gjør i en kiosk. Du skal se og høre en mandelstang. Nei. Det forutsetter jo at den i kiosken kan tegnspråk. Da. Det forutsetter det. Ja, det er jo veldig... Det er veldig... Eller så kan man bare plukke opp mandelstangen. Si, du kan egentlig bare gå og hente den. Ja, hente den, legge den på disken. Men før når jeg var ung, så var det ofte servering over disk. Da var alt... Hvor gammel er du egentlig? Jeg blir 78 nå. Herregud, tenk at du lever. Han gikk i parellklassen til Kåre Willen. Det er derfor han er så tro. Vi må skynde oss å ha premiere før du dør. Ja, det er bare noen timer til du skal premiere oss, Morten. Så du skal få dra og forberede deg til det. Og du skal vel hjem og sove igjen? Du, jeg skal så utrolig hjem og sove igjen. Ja, du er trøtt og sliten etter gårsdagen.
Hvordan har vi klart oss, synes dere? Det første latterpodcast vi... Jeg synes at vi fikk frem masse viktige saker som var bra å ta fatt i og trengte en ny gjennomgang. Vi fikk ikke snakket så mye om de sakerne. Vi kom frem med en masse interessante saker, men vi fikk ikke liksom løst de på en måte. Jeg synes vi løste alt. Jeg har misforstått det, kanskje. Ja. Men på skala fra 0 til 1 så vil jeg si 0,8. Ja, men jeg er en grei begynnelse, ikke det? Jeg synes det er veldig bra. Vi skal jo gjøre dette hver eneste uke. Jeg synes du har vært kjempeflink. Ja, synes du det? Ja. Sitter jeg pris på, da setter jeg en stjerne ved mitt eget navn her, i hvert fall, så er det noen som har fått en stjerne i dag. Så vi tenker på at vi har en rapefull finmarking med oss også, så synes jeg det har gått ganske bra. Det er jo ingen som har blitt slått. Bakfull! Det er jo ingen som har slåss eller noe enda. Det er litt skuffende. Men straks skal vi ligge. Okay. Da er det greit å avslutte, føler jeg. Hans Morten, brekket beinet i kveld. Tusen takk. Takk for at dere kom. Kommer dere tilbake en gang? Ja, svært gjerne. Ja, veldig bra. Sånn, Erland, vet du hvem som er gjester neste uke? Nei. Nei? Da blir det spennende, men det blir latt i podcast neste uke også. Det kan vi i hvert fall slå fast. Jeg er med, jeg. Du er med neste uke også, ja. Jeg kan ha kommet. Ja, det kommer i hvert fall komikere. Ja. Ha det.